vegne av Trøndelags Europakontor, våre medlemmer og samarbeidspartnere ønsker vi hjertelig velkommen til Europadagene i Trøndelag 2020. Vi er veldig glad for at du har funnet veien til ett eller flere av våre webinarer. Det vil gi deg et fortrinn. Fordi at det som skjer i Europa og EU nå, det vil ha stor betydning for våre samfunns- og næringsutvikling. Dersom det er sånn at du ikke får med deg alle arrangementer som du skulle ha kunnet tenkt deg og vært med på under denne uka, så fortvil ikke. Det er mulig å se det i etterkant digitalt på europadagene.no. Da ønsker jeg deg et godt webinar, en god konferanse. Ja, hjertelig velkommen til digitalt lunsjmøte i Midtnorsk EU-nettverk med tema økt spin-off fra EU-prosjekter. Dette er jo et lunsjmøte vi normalt skulle ha holdt fysisk og hatt både lunsj og mingling, men lunsjen får dere ha til gode, og det får vi også med mingling. Midtnorsk EU-nettverk er et samarbeid mellom SINTEF, Reidar Buvik, NTNU, Patrick Reunrik, Norges forskningsråd Sven Samuelsen og Lisbeth som sitter her. Lisbeth Vassås fra Innovasjon Norge. Og vi har holdt på med lunsjmøter i 10 år nå, 2 ganger i året. I år så valgte vi å legge det under Europadagene, for det er jo en tematikk som passer veldig godt inn i denne uka vi nå avslutter med webinar gjennom en hel uke. Det er ca. 40 påmeldte i dag, og det er en veldig mangfoldig forsamling, og det er vi veldig glad for. For det er jo sånn at det som kommer ut av EU-prosjektet, det er ikke bare av interesse for de partnerne og konsortiet som har deltatt i det prosjektet, men det har også interesse utover det. Og grunnen til det er at en av deltakerreglene i EU-prosjektet, det er at partnerne forplikter seg til å spre informasjon og kunnskap om det som kommer ut av EU-prosjektet. Man forplikter seg til enten å utnytte resultatet selv, økonomisk kommersielt, eller at det skal komme samfunnet til nytte. Og hvis man ikke har rettighetene til å kommersialisere eller utnytte det selv, skal man sørge for at noen andre kan bli i stand til å gjøre det. Og det som kommer ut av EU-prosjekter, det kan være veldig mye forskjellig. Det kan være data, det kan være artikler, publisering, det kan være software, prototyper, forstadie til standarder som skal utvikles. Det kan være opplæringsmateriell, kunnskap, rapporter, strategianbefalinger eller policydokument. Så ting som er viktig for å få samfunnet videre og utnytte resultatene til å skape nye arbeidsplasser og innovasjon. Vi har invitert dere for å servere 3 EU-prosjekter i dag. Med deltakelse fra midtnorske bedrifter og ikke minst forskningssida. De her 3 aktørene har da fått en bestilling. De skal fortelle litt om hvordan prosjektet, hva er deres prosjekt, og hva vil resultatet helt konkret bety for samfunnet. Hvem tar resultatet videre? Hva er det viktigste du som aktør har fått av å delta i dette prosjektet? Og hvem tar det videre på hvilken måte? Og vi vil også få høre litt hva er deres erfaringer fra å ha deltatt her. Dette er personer og aktører som ikke deltar for første gang, så de har litt erfaring på det. Vi skal også på slutten av det her digitale lunsjmøtet si litt renne Inger Norgard fra Norges forskningsråd og jeg om hvilke nasjonale virkemidler kan
vi tar i bruk, eller dere benytter dere av, for å ta spin-off videre. Så vi gleder oss til det her. Dere kan også stille spørsmål i chat. Og Patrick og Caroline vil følge med litt på det, så skal vi ta de spørsmålene som vi tror har allmenngyldig interesse for flere. Og jeg har dere spørsmål som gjelder konkret deres organisasjon og mulighetene, så dere hjertelig velkommen til å ta kontakt med både meg og Inger Nordgaard i Forskningsrådet. Så med det så tenker jeg skal introdusere første case. Peter Singstad er administrerende direktør i Cybernetica AS her i Trondheim. Og prosjektet han skal fortelle litt om, nå må jeg stokke muskulaturen i munnen, det heter da Demonstrating a Refinery Adapted Cluster Integrated Strategy to Enable Full Chain CCUS Implementation. Og Peter, vær så god, du kan fortelle litt hva er det her prosjektet, og så tar vi en avslutning etter at du er ferdig, hvor jeg stiller noen spørsmål hvis vi ikke har fått noen spørsmål fra den digitale salen. Vær så god, Peter. Ja, takk skal du ha. Da håper jeg har lyd. Og så sier jeg takk for at du også at du introdusert, og at du også leste lange navnet, så slipper jeg å gjøre det. Kortnavnet på det her prosjektet Realize. Jeg tenkte ikke først og fremst å presentere detaljene i prosjektet, men litt mer fokus på hva gir det prosjektet her oss som selskap i Kybernetica, og ha da mer fokus på vår rolle i et stort europeisk prosjekt, vi som et lite norsk selskap. Jeg tenkte jeg skal starte med å presentere selskapet kort og hva vi driver med. Så skal jeg naturligvis si litt om prosjektet, men det blir da ikke først og fremst en prosjektpresentasjon. Så tenkte jeg å si litt om vår rolle i prosjektet og oppsummere med noen erfaringer vi har, både fra det her og fra andre EU-prosjekt. Hva har vi lært? Hvilke råd har vi å gi videre til andre? Og hvordan jobber vi strategisk med å ta i bruk resultatene fra prosjektet her, så vel som andre prosjekt. Så da kan jeg jo forklare litt hva vi gjør. Ja. Vi har en matematisk modell. Så samler vi data fra det anlegget vi skal bruke. Og så oppdaterer vi den modellen, så vi vet nøyaktig hva som skjer i anlegget i blikket. Og så bruker vi det som et grunnlag for å se inn i fremtiden og optimalisere driften av prosessanlegget. Og det her er jo direkte koblet til det prosjektet jeg skal snakke om, men litt løst. Og det prosjektet jeg skal snakke om, har da kortnavnet Realize, det lange navnet, det jeg har lest en gang det forholdet. Det et prosjekt med veldig mange partnere. Det en del av Horizon 2020. Og den som vil vite mer om prosjektet, som da handler om karbonfangst, de kan gå inn på hjemmesiden, så ser sånn ut. Vi har veldig flotte hjemmesiden. Pekeren til hjemmesiden er vist her, realizeccus.eu. Dette er et prosjekt som er startet i mai i år, og som er koordinert av Sintef Industri. Så Sintef kunne jo like gjerne presentert prosjektet i mye bedre detalj enn jeg kan. Vi har tre industrielle kluster med her, som er fokus for det tekniske arbeidet. Et kluster i Cork i England, som er et raffinerikluster. Northern Lights-prosjektet, som vi kjenner til, som er her i Norge. Og så er det et kluster i Kina, som da er med i prosjektet gjennom en separat avtale. Målene for Realize, de er listet opp her, og her er det jo mye ord, så jeg har ikke tenkt å lese alt det som står der, men jeg tenkte jeg skulle
fremheve fire ting som målet. Det ene er at det her er fokus på karbonfangst fra raffineri. Det andre er at vi har et ambisiøst mål om å bidra til å redusere kostnadene knyttet til karbonfangst. Det tredje er at vi da naturligvis har et fokus på teknologiutvikling. Vi skal demonstrere den teknologien. Noe blir demonstrert gjennom simulering av software, og noe blir demonstrert I faktisk drift. Og så det fjerde at vi også I parallell da, jobber med å bryte, la oss kalle det, menneskelige, finansielle, politiske, regulatoriske barrierer som til hinder for at karbonfangst blir tatt I bruk I stor stil. For den som ikke kjenner så godt til karbonfangst, så tenkte jeg skulle si veldig kort hva det for noen ting. Det jo da at man får en avgass, det kan være fra et fyrkjel, det kan være fra en eller annen industriprosess, for eksempel fra sementproduksjon, som det har vært mye om på nyheterne nå. Altså en avgass med høyt innhold av karbonfangst, så blir den avgassen kjører gjennom et høyt tårn, og det har jo da den egenskapen at karbondioksiden blir absorbert I en såkalt absorbent, og så resirkuleres det sånn at den absorben går I en sløyfe her. Og så det ren karbondioksid som kommer ut av anlegget. Det var litt kort og litt for forenklet. Det Kybernetica jobber med det her, og som vår rolle da, I de prosjektene, jo at vi har utviklet en teknologi gjennom tre tidligere prosjekt, hvor vi kan maksimalisere fangsten av karbondioksid til minimum kostnad, minst mulig energiforbruk og minst mulig bruk av kjemikalier og tilsatser. Og så det et mål å minimalisere aminutslipptap, amine, altså den der solventen. Og ha en fleksibel løsning som gjør at vi kan fange effektivt også når raten varierer, når produksjonen av CO2 varierer. Litt om vår rolle I Realize-prosjektet. Vårt mål jo da også å ta den teknologien som vi allerede har jobbet mye med, og som vi utviklet langt, som heter Kybernetica Zenit, og demonstrere den I karbonfangstanlegg. Og det vi konkret skal gjøre der at vi skal da tilpasse den teknologien til en helt ny solvent, som et av resultatene fra prosjektet, som heter HyperCap Solvent HS3, Hva navnet står for kan ikke jeg forklare, men det altså en helt ny solvent som vi skal tilpasse vårt system. Så skal vi jobbe med mer effektive metoder for å styre det her anlegget, og vi skal demonstrere bruken av teknologien på Sintefs CO2-lab på Tiller. Og målet med alt det her som sagt også drive et fangstanlegg mer effektivt, sånn at kostnaden med fanget CO2 går ned. Så skal vi gjøre et case-studium for et stort raffinerikløster I Cork I Irland. Og der ideen å se på hvordan man kan fange på flere plasser, og så ha et sentralt anlegg for å regenerere solventen. Når vi ble med på det her, så var et mål for Kybernetica å bli en del av et større nettverk innenfor CO2-fangst. Vi har jo ikke noe marked på CO2-fangst som selskap enda, men målet å være klar med en konkurransedyktig teknologi den dagen det begynner å ta av med utbygging av CO2-fangstanlegg. Vi håper jo intenst at den dagen vil komme, og det jo helt avgjørende for klima på kloden at den dagen kommer. Og da skal vi være klare, det vårt mål. Ja, som selskap så har vi jo vært med på en del søknadsrunder til EU-prosjekt før, og vi har deltatt og deltar I til sammen 6 EU-prosjekt nå.
Tre av dem ferdige, de tre første på lista her, Promatch, Copol og Recoba. Morse går inn I sitt siste år, Cognitin I sitt andre år, og Realize I sitt første år. Og så vi begynner å få litt erfaring med prosjekt. Og jeg tenkte at som siste punkt på presentasjonen min, å si noe om hvilke erfaringer vi har gjort oss så langt som aktør I EU-prosjekt. Og de erfaringene går jo litt utenfor det vi, de erfaringene vi rekker å gjøre I Realize, som et ganske nytt prosjekt. En erfaring at vi mener det viktig å ha en klar strategi for egen deltagelse. Vi mener at vi har erfart at vår strategi bør passe med det, den utlysningen som kommer fra EU. Vi har erfaring med å skrive søknad selv I et samarbeid I det som senere skal bli konsortiet, og vi har erfaring fra å få med profesjonell hjelp I den søknadsprosessen. Vi ser at det store fordeler med å få med profesjonell hjelp, men vi har også sett noen ulemper med folk som ikke helt forstår, eller misforstår litt, og så blir det ja, av og til så opplever vi at man må sitte og svare for ting som man egentlig burde ha luka ut I den prosessen hvor vi hadde profesjonell hjelp. Uansett så det veldig viktig å være veldig tett på I søknadsprosessen, sørge for at det som blir skrevet faktisk noe man kan levere på. Så har jeg skrevet begrens antall deltakere. En veldig vanlig feil jo at man, særlig når man jobber sammen med folk som har jobbet I en del EU-prosjekt, så har de en masse venner de vil ha med seg. Og så kan det bli en litt uklar rolledeling, så begrens antall deltakere og ha en klar rolledeling, det et av mine kriterier for å være med I EU-prosjekt. Jeg har da opplevd at det har vært litt for mange deltakere med litt uklar rolledeling, og det ganske slitsomt, for det får man ha med seg, dra med seg gjennom hele prosjektet. Og så har jeg et siste punkt her, som et stort punkt, som vær obs på segregering I prosjektet. Det er jo sånn at det jo tradisjon for at prosjektene skal ha en viss størrelse, og en del partnere, og da det ofte sånn at partnere kommer inn som ferdige kluster, og at det blir fine prosjekt som legger seg siden av hverandre, og som egentlig har veldig lite med hverandre å gjøre. Og det jo ikke heldig sett fra et ståsted, for da det ikke ett prosjekt hvor man har et godt samarbeid på tvers, men samtidig så det et ganske effektivt prosjekt. Og som en sånn motvirkning til det, her det to grøfter. En grøft at du får prosjekter som ligger ved siden av hverandre, som ikke har noe med hverandre å gjøre. Den andre grøfta at man for å motvirke det her, så deler man ut oppgaver til hverandre, så alle involvert I alt. Og det kan være slitsomt å jobbe med over tid. Da må man jobbe med ting man egentlig ikke hadde noen strategi for å jobbe med, som man ikke var veldig har de beste forutsetningene for å jobbe med, kanskje, og samarbeidspartnerne egentlig ikke veldig interessert I å ha noe nært samarbeid om det her. Så her det to klare grøfter som det jo viktig å tenke godt igjennom. Hva det man skal ha for rolle når man søker et prosjekt? Det min erfaring. Så tenkte jeg bare å nevne veldig kort at vi har hatt stor nytte av Spire da, for prosessindustri. Som da en bransjeforening som styrt av Association Spire, som organiserer 8 sektorer av europeisk prosessindustri. Det vil si at det her utdatert, for nå det 10 sektorer. Og vi har hatt nytte av å være med I Spire, både ut fra som nettverk til å finne partnere, og litt på leverandørutvikling og utvikling av selskapet som leverandør. Vi får tilgang til et større nettverk. Avslutningsvis da. Vår erfaring jo at deltakelse I EU-prosjektet gir muligheter. Det gir innpass hos nye kunder. Det gir muligheten for å utvikle nye applikasjoner av vår teknologi.
og det gir muligheter til å videreutvikle teknologien naturligvis. Det gir oss nettverksmuligheter. Resultatet fra oss fra forskjellige prosjekter at vi har fått et solid leverandørforhold til et stort utenlandsk kjemiselskap. Vi har fått et samarbeidsforhold med 4-5 store utenlandske stålselskap og fått utviklet løsninger for stålindustrien. Og nå da, i Realize, så håper vi da å bygge nettverk mot de aktørene som blir viktige fremover i å utvikle teknologi for CO2-fangst og lagring, og utvikle oss som en leverandør til den industrien når det markedet etablerer seg. Det var det jeg hadde forberedt å si, så har jeg til slutt kontaktinformasjonen her. Hvis det noen som har lyst til å spørre meg om ting utenom det blir anledning til noe, så det bare å ta kontakt. Takk. Tusen takk skal du ha, Petter. Det alltid interessant å få vitnesbyrd om hvordan kommer man med i EU-prosjekter. Det jo veldig mange som lurer på det. Hvordan organiseres man seg underveis? Hva får man ut av det? Og jeg har et par spørsmål til deg, mens vi venter på at det muligens kommer noen fra salen. Det ene går på det du sa helt til slutt her med segregering eller sånne gruppedannelser innad i et EU-prosjekt. Mange av prosjektene varer jo i noen år, og det nok flere som opplever underveis at folk slutter jo, det helt naturlig. Man vrir kanskje den dynamikk i utviklingen av prosjektet som gjør at man kanskje ønsker å skifte litt spor. Og jeg tenker koordinator sin rolle må jo være særdeles viktig i å holde på en måte kursen og få liksom partnerne til å være med. Har du opplevd at det har skjedd i de prosjektene du har vært med i, altså brannslukking underveis? Hvordan går det? Ja, det har jeg jo opplevd. Det verste jeg har opplevd der, det var vel mens jeg jobbet i SINTEF, for da trakk koordinatoren seg. Vi glede å lande det også, men nå etter at vi begynte i Kubernetica, så har det vært mye mindre branner da. Så, men det har jo, vi har jo opplevd i et prosjekt at på en måte den der overordnede planen fanns ikke, sånn at ting ble utviklet veldig langt gjennom prosjektet uten at det hang ordentlig sammen. Så alle jobbet med det de trodde de hadde tatt på seg å gjøre, og så var det koordinator som ikke klarte å få det til å henge helt sammen. Så jeg opplevde det, ja. Det var en utfordring. Og det er klart at når man får kniven på strupen, og det nærmer seg et år igjen av prosjektet, så hjelper det veldig på motivasjonen for å finne en løsning. Da. Så det ordnet seg til slutt, men det ble ganske intens innspurt på det prosjektet. Ja. Så det går jo tilbake til akkurat det der som jeg er inne på, så ha en veldig klar rolledeling, så det er veldig klart hvem som skal bidra med hva helt ifra starten. Mm. Og det, du understreker jo egentlig det som flere har sagt i denne Europa-uka også, og også Patrick fra NTNU, at når man setter sammen et konsortium, så er det nødvendigvis alle dine gode venner som skal være med på det. Det sa du jo selv også. De må velges med omhu, de må ha en konkret rolle, og de velges fordi at de har en spisskompetanse som trengs for prosjektet. Så det er jo en hel forelesningsserie det, om å bygge et vellykka konsortium, så det skal vi ikke gjøre her. En annen ting, i og med at vi har litt tid nå frem til neste, det er at du nevnte tre hovedårsaker til fordelen for dere å være med i EU-prosjekt, og det deler du jo med veldig mange andre. Men jeg har også fått en bedrift som sa en gang at hvis ikke vi hadde vært med altså, i det her EU-prosjektet, så hadde vår vei til markedet gått mye, mye saktere.
Og det at vi fikk så stor støtteandel fra EU gjorde at vi kunne utvikle veldig kostbar teknisk dokumentasjon som vi umulig kunne ha klart alene. Så det sikkert noen ting som deles av flere går rett ifra. Ja, altså akkurat det kan jeg vel ikke si gjelder for oss det siste du sa, men det med veien til markedet jeg absolutt med på. Og det jo to sider av det også, og det henger litt sammen med det du var inne på med å ikke bare starte prosjekt med sine venner. For vi tenker jo sånn at grunnen for å bli med i EU-prosjekt er nettopp for å utvikle samarbeid med selskap vi ikke har på kundelista fra før. Så det er jo står jo høyt opp på kriterielista da også, å komme i samarbeid med nye selskap. Og da er det litt sånn tosidig, for på den ene siden da, så er jo det en mulighet da, at man kan komme i samarbeid med dem. Og på den andre siden så er det sånn, så lenge EU gir penger til store selskap og kunne utvikle, for store selskap får jo finansiering i like stor grad som vi små. Og når de store selskapene kan velge mellom å kjøpe teknologien av et lite selskap som oss direkte, eller å få EU til å finansiere innledende pilotfasen, så er valget lett. Sånn at det å velge å ikke være der, da går man glipp av noen muligheter, tenker jeg. For de store vil jo da helst foretrekke å få utviklet teknologien gjennom et sånt EU-prosjekt i en tidlig fase. Mm. Til slutt, du hadde jo et ønske også i din presentasjon, for vi har jo spurt hvilken aktør er det som er mest resultatet fra ditt prosjekt er mest interessant for, og du sa jo at du er på leting, eller dere er på leting etter en industriell samarbeidspartner for CO2-fangstanlegg. Så her er det er den etterlysningen du kommer med nå, er det sånn å forstå? Ja, eller altså, det var jo litt av drivkraften vår for å være med i prosjektet her. Og det er jo ikke noe etablert marked å snakke om enda, men det er jo mange som jobber med å utvikle teknologi, så det er et motiv å bli en del av et nettverk. Så det er klart at i Norge så skjer det jo spennende ting akkurat nå da. Så vi håper jo å bli en del av det som skal skje fremover. Det får vi nå jobbe hardt for å få til. Kjempebra. Da skal jeg bare spørre Patrick om det er noen fra salen som har stilt noen spørsmål. Jeg har ikke kommet inn noen spørsmål fra salen i så måte, men jeg har et lite spørsmål selv som jeg kanskje kan stille i forhold til det nasjonale versus europeiske i forhold til de virkemidler som de bruker er horisont 2020 og det som da kommer som horisont Europa et like naturlig virkemiddel for dere som de nasjonale eller et enda mer relevant virkemiddel? Ja, nei, altså jeg klarer vel ikke helt å rangere de der da, for både nasjonale og nasjonale virkemidler og EU-prosjekt er jo viktig for oss og en del av strategien vi har for å videreutvikle både teknologi og nye markedssegmenter. Vi jobber jo i tre hovedsegment, men innenfor hvert av de tre hovedsegmentene så er det jo veldig mange subsegment som krever utvikling for å være i posisjon til å kunne levere. Så det er jo en viktig del av vår strategi å ta i bruk både nasjonale og internasjonale virkemidler i sånn måte. Så kan du si, det nevnte jeg ikke når jeg presenterte selskapet, men som selskap så er grovt sett halvparten av alle timeverk som utføres er koblet til utvikling. Og da er det jo alle de virkemidlene her er jo helt sentrale da, i finansieringen av det. Mm. Da tenker jeg, hvis det ikke var noe mer spørsmål til Cybernetica og Peter Skingstad, tusen takk for at du stilte på det her og delt deres erfaringer og innsikt om hvordan man starter et EU-prosjekt
også et viktig budskap at man må ha sin egen strategi. Det er viktig for å kunne vite hva man vil med et EU-prosjekt, og så må bedriftens egen strategi matche med utlysninger, sånn at det er en reell interesse. Tusen takk skal du ha, Peter. Bli gjerne med oss videre hvis du vil, eller rase videre til neste arbeidsøkt. Det er noe sånn det. Nei, jeg tenkte jeg skulle bli med videre. Jeg er spent på å høre hva de andre har å si. Kjempefint. Vi tar neste case, som er et EU-prosjekt som kalles Data for Zero. Digitally Enhanced Quality Management. Og det er Odd Myklebust som skal presentere det. Odd er forskningssjef i Sintef Manufacturing AS. Og han har også vært delaktig i EU og EU-prosjekter i flere år. Så vær så god, Odd. Den digitale scenen er din. Ja, ser dere skjermen min nå? Ja. Ja vel, da klarte jeg noe det her, for det er jo godt begynt. Ja, jeg er Odd Myklebust, forskningssjef på Sintef Manufacturing. Jeg har lang fartstid når det gjelder EU-prosjekter, kanskje alt for lang holdt jeg på å si, men det første EU-prosjektet jeg var med i var andre rammeprogram, og det begynner å bli en stund siden, nå startet jeg med det niende. Og det var i 1989 vi var med på det første. Første rammeprogrammet var ikke jeg Norge medlem i, men så begynte vi å melde oss inn gradvis. Først at vi delfinansierte selv, og etter hvert så betalte vi inn i kommisjonen, så nå får vi penger tilbake derfra. Så derfor, det er også en viktig dimensjon for politikerne, at vi er med og får tilbake de pengene vi betaler inn i fellesskapet, selv om vi ikke er driveren for å være med. Ok, Data for Zero, det er et ganske nytt prosjekt. Startet 1. oktober i år. Går over 42 måneder, så det er vel ferdig en sånn gang i april 2024. Så det er et ganske langt tidsaspekt å kjøre et sånt prosjekt på, men man får gjort egentlig en god del av det. Først skal jeg si litt om Sintef og Sintef Manufacturing. Jeg kan jo legge til at vi er koordinator på dette prosjektet, og det er jeg som er koordinatoren og prosjektlederen på det. Så jeg har alle de problemene som en, Petter snakket om i det daglige løpet av prosjektet over alle de 42 månedene. Sintef Manufacturing, det er jo et AS i Sintef-systemet. I tillegg til hovedbølet, stiftelsen og Sintef AS, så er da vi et AS ved siden av Sintef Ocean og Sintef Energi. Og vi har lokasjoner både på Raufoss og i Trondheim, og litt i Ålesund og Horten. Vi jobber veldig industrinært. Det er utifra den oppstandelsen, eller starten vi hadde gjennom starten på Raufoss Industripark, og at vi del av kjernen i selskapet var jo forskningsavdelingen til Raufoss ASA sin forskningsavdeling, da det selskapet ble oppsplittet tidlig på 2000-tallet. Så da begynte vi, og etterpå så har det blitt andre Sintef-avdelinger som har gått inn i selskapet, så i dag er vi en 80-90 personer og jobber med manufacturing og materialteknologi anvendt sånn. Vi prøver å se så mye vi kan innenfor behovet til industrien. Vi kikker mye på hva som er trendene. Vi har et visst fokus på småbedrifter, og vi prøver egentlig også å se på de forskjellige fasettene norsk vareproduksjon og annen produksjonsindustri har behov for i verden i dag, eller i Norge. Så prøver vi å lage noen løsninger på det. Vi dekker digitalisering, automatisering, produksjonssystemer, prosesskontroll, organisering og selve produksjonsprosessene i tillegg til materialteknologi. Så vi har mye tilgang til laboratorium, både i Trondheim og på Raufoss, og kom litt tilbake til det helt sist i presentasjonen. Så det henger også sammen med EU-prosjekter, og prøver å få til det best mulig anvendte forskningsresultatene mot industrien. I tillegg så har vi forskjell kanskje fra resten av Sintef, så har vi også en mer direkte oppdrag mot industrien utifra sånn som også gamle tradisjoner fra industrimiljøet på Raufoss, som også spredt seg over hele landet egentlig. Så den avdelingen som jeg driver, den heter industrielle økosystemer. Vi driver mye med Industri 4.0,
anvendt dataløsninger for produksjonsteknologi, Cyber Physical System, digitale tvillinger. Vi prøver egentlig å se også på mer autonome fabrikker, mer komplekse kvalitetssystemer, hvordan ser den fremtidige arbeidsplassen ut, lean-konsepter, og zero defect manufacturing, feilfri produksjon, og det egentlig den biten her da, som EU-prosjektet skal snakke om, ligger innenfor kvalitet og zero defect manufacturing. Vi har systemutvikling på linjer, produksjonsceller, verdikjede, flyt, logistikk, bærekraftig manufacturing, og sirkulær økonomi, life cycle assessment har kommet veldig skudd i det siste. Der har vi hatt en gruppe over lang tid, men den begynner egentlig å virkelig ta av nå. Og så har vi også designere og produktutvikling som en del av konseptet. I tillegg så driver vi også på med automatisering, med robot og real-time kontroll og litt forskjellige ting der, løsninger. Og kontrollsystemer over egentlig med produksjonslinjene og også adaptive styringssystemer og sånne ting. Ellers har vi en gruppe også som holder på med additiv, substraktiv og hybrid tilvirkning. Da. Vi har jo holdt på med 3D-printing siden midten på 80-tallet, dog gjennom en god del SINTEF-omorganiseringer, men faget har vi holdt på med lenge. Og vi har også litt på maskinering og på sammenkobling av flere prosesser, som vi kaller hybridteknologi. Ja, jeg skal si litt om EU-prosjektet. Jeg har vel lagt opp det presentasjonen litt forskjellig fra Petter, men jeg skal ikke si så veldig mye om prosjektet, men litt må jeg si. Data for Zero, for å si det ganske populært, da, det er å ha kontroll, digital kontroll over kvalitetssystemene, styringen har nevnt, at du unngår avvik og feil på sluttproduktet ditt. Det der har jo vært fokus i mange år, og du har jo statistisk prosesskontroll som måler og veier på sluttproduktene. Men forskjellen av å hjelpe på Industri 4.0 eller digitalisering, så bruker man inline-målinger kontinuerlig, både på produkt og på prosesser, slik at man unngår avvik, holder seg innenfor grensene og klarer egentlig å holde produksjonen innenfor de toleransene du skal ha, uten at du får for store avvik, for mye vrak, eller må stoppe produksjonen for ofte. Måten vi gjør det her på er jo ha nok eller kombinere det med inline-måling med sensorer, aktuatorer, og egentlig også håndtere dataen med forskjellige algoritmer og kalkulasjoner. Vi bruker kunstig intelligens, og vi måler på de forskjellige produksjonscasene som vi har i prosjektet. Så kom tilbake til det. Og så ser vi litt på hvordan operatører og arbeidsplassene i en sånn fabrikk vil være. Og så KAD, den her ble finansiert under, heter da Quality Control in Smart Factories, og det systemet er rundt det. Så egentlig så er det mer kompleks styrefunksjoner enn du har om du bare styrer kvartemaskiner og du automatiserer operatøren. Her går du et hakk opp hvor du også på en måte automatiserer kvalitetsfunksjonen og du har en større digital kontroll over hele fabrikken. Vi har fem forskjellige caser. Det går mot bedrifter, ikke mot regioner, som du for så vidt så i det forrige eksempelet. Sikkert bedrifter der også. Men vi har en retning mot automotiv. Vi har med Bentley på Raufoss. Det er egentlig gamle Hydro-bil som er kjøpt av tyske Bentley, som har hovedkontor i Paderborn i Tyskland, men det er den norske enheten på Raufoss som er partner i prosjektet. De lager julepeng, og de lager julepeng til mange bilmodeller, blant annet Audi A4. De lager støtfangere til veldig mange premiumbiler, Volvo, Mercedes, BMW og så videre. Og de har da et case på en sånn produksjonslinje av julepeng for å få den linja til å gå mest mulig regelmessig med minst mulig feil. I tillegg så har vi med store Bosch i Tyskland, som også er innenfor automotivsegmentet, men som i tilfellet her, da, de
produserer jo mye elektronikk, så det går jo på feilfri elektronikkproduksjon for deres linje i Tyskland. Så det er to store bedrifter som vi har der. Så har vi to bedrifter innenfor Medical. Det er Sirona, det er egentlig en dentalfabrikk. Den lager da utstyr til tannleger og ganske avanserte ting der, som skal lage det utstyret med større presisjon enn de gjør i dag. Så har du også en medisinsk fabrikk i Italia, i Sør-Italia, som heter Enki, og som produserer faktisk kateter. Det er jo en god del presisjon på at de virker som de skal. Så den tredje gruppa er en metallprodusent i Spania, som heter Fersa, som lager tannhjul og girsystemer, mekaniske, og som har en testcase der. Så til sammen så skal vi betjene 5 forskjellige bedriftscase, piloter, innenfor 3 forskjellige industribransjer. I tillegg så har vi en god del, eller en del forskjellige utvalgte technology providers innenfor IKT-området, som er med på å lage moderne eller ny software til de casene. Vi håper at Dataforcero, at løsningene som kommer derfra, også kan bidra, vi er ganske sikre på at det er ganske generelt, og kan bidra til ganske mange industrier og til ganske mange andre bedrifter. Det er ganske viktig å holde kvaliteten og produktiviteten på topp, samtidig som holder prisene ned, så at kostnadene går ned, og at kvalitet og performance klarer å holdes eller økes. Det er et ganske hardt konkurransemarked ute i dag. For det prosjektet her, da, så, som man sier, man skal ikke bare levere til de bedriftene, man skal også ha et impact, man må levere utover de bedriftskrisene og levere til et marked eller til spre resultatene i Europa. Og det er satt av en del ting på hva prosjektet skal bidra med mot samfunnet for øvrig. Vi skal se på traceability og validation, altså validering av prosedyrer, hvordan kvalitetsprosedyrer kan settes opp og hvordan de kan valideres. Det er noe som da blir tilgjengelig av det jeg sier opp her nå. Det er ting som blir lagt ut på hjemmesiden og sånne ting etter hvert. Det er også kunnskapsbaserte metoder for å forbedre kvalitet og effektivitet. Datasett og sånne. Hvordan bruker du prosessdata og maskinovervåking i en maskinlæringsprosess eller algoritmer, kalkulere det. Og utvikling av produksjonslinjer og kvalitetskontrollstrategier for dem, og bruk av data for konfigurering av linjer og kvalifisering av den. Så det er liksom ting som vi kommer til å også ha eksterne seminarer, og også kunne kommunisere til andre, og så muligens bygge opp nye prosjekter. Det er et ganske stort konsortium. Det er 20 partnere fra god del EU-land, 7-8 EU-land, pluss Norge. Fra Norge så i tillegg til SINTEF, for vi har med 2 SINTEF-enheter, i tillegg til oss selv, SINTEF Manufacturing, så er SINTEF Digital med som egen partner. Og vi har med Bentley på Raufoss da. Og så i tillegg så har vi med et lite selskap i Trondheim som heter Idletech, som driver på med software på kvalitetsteknikk. Jeg vet ikke om dere kjenner dem, men de er i hvert fall med som partner i prosjektet. Jeg kan jo nevne også en slide på det senere, men det står midt på siden her, så står det et selskap som heter Kit AR. Det er et software-selskap. Det har kontorer i London og i Portugal. Det er faktisk en SINTEF spin-off fra et tidligere EU-prosjekt, som da er med her som partner. De slutta i SINTEF for å flytte til utlandet, og det går an å gjøre. De ble ikke i Norge, for det var utlendinger som tok spin-offen på det, men det er et SINTEF spin-off. Ellers så er det en god del andre akademiske partnere. Vi har Polytechnical i Milano, universitetet i Nottingham. Vi har noe som heter Karlsruhe Institutt for Teknologi, som også er et forskningsinstitutt. Og så de andre har forskjellige typer software og hardware eller leverandører som skal spille inn i prosjektet. Og som du ser, er det viktig å få til å henge sammen, så
så det ikke blir segregering som har vært nevnt, og at vi får her til å bli et prosjekt som fungerer sammen, og det kan jo være en, både en daglig utfordring og en strategisk posisjon som man må håndtere i prosjektet som koordinator. Så langt så har det jo pleid gått bra, så vi satser på at vi får det til her i gangen nå. Så har jeg svart på noen spørsmål som jeg, har fått, som Elisabeth gjerne ville at jeg skulle se litt på. Så er jo satt opp her, så jeg kan jo ta dem fortløpende. Og hvordan vil resultatet helt konkret komme samfunnet til gode? Og hvem tar resultatet videre, og på hvilken måte? Og da som jeg sa, at resultatene vil bli spredt i hele Europa gjennom godkjente planer med kommisjonen. Mye foregår nok i Brussel, men det går godt an å ha det i sånne fora som er her, eller andre ting i Norge, eller ellers i Europa. Det er en god del spredningsarena som finnes, som man kan også ta det gjennom. Vi har en tilsvarende som Spire, så har vi et tilsvarende forum som heter EFRA, som tar opp ting ifra manufacturing, eller vareprodusørende industri, men Spire, som Petter snakket om, de har prosessindustri, så det er delt hvordan du håndterer forskjellige plattformer. Alle partnere kan ta det videre, alle har en plikt til å ta det videre, og man blir enige om hva som er senere resultatet i prosjektet. Nå tror vi det, og vi er ganske sikre på at temaet i prosjektet er ganske viktig for industrien. Nullfeilsproduksjon, ved hjelp av digitale løsninger i kvalitetskontroll, kan bli sentralt. Et nytt nivå innenfor automatisering, og et nytt nivå innenfor Lean og production system og sånne ting, at mer komplekse ting ved hjelp av digital støtte blir automatisert. Hvem er resultatet mest relevant for? Hvilke typer aktører? Alle industrier og bransjer har behov for å ikke gjøre feil. Du har tekniske leverandører. Du har innenfor både maskiner, utstyr og software. Og det kan tas inn i opplæring og undervisning. Både fra undervisningsinstitusjonene som samarbeider med, men også kurser som andre kan holde. Hva er det viktigste utbytte av deltakelsen for din bedrift? Der er vi kanskje SINTEF litt forskjellige fra industrien. Så vi møter nye kunder av øya, nye samarbeidspartnere. Men for oss er det viktigste å opparbeide ny kunnskap som kan brukes i flere prosjekter og spres til industrien senere. Posisjonere oss videre mot EU, og da det som kommer nå, Horizon Europe. Det er ganske viktig i den overgangsfasen at vi nå har med oss prosjekter over. Da. Og dette prosjektet her er et Horizon 2020-prosjekt, men det vil jo bli gående i mange år inn i Horizon Europe. Så veldig mye av det vi gjør av posisjonering og presentasjoner og sånne ting, vil jo bli integrert med nye prosjekter som starter nå i Horizon Europe. Så det er viktig å få med seg. De viktigste erfaringene fra deltakelsen i prosjektet, det er jo helt nytt da, så jeg har ikke så mye erfaring akkurat på det prosjektet her, men det å få kontakt med de beste miljøene i Europa, både industri og akademia, overføre kunnskap til andre i Norge, en god publiseringskanal, det er et stort og krevende prosjekt som man lærer mye av og gjennomfører, og som man kan få mye ut av, men også visse fallgrøver av, som man ikke klarer å håndtere. Så det er veldig viktig at man, ut fra erfaring, så er det veldig viktig å ha fokus på den prosjektledelsen man må gjennomføre for å få det her til å gå. Hvilke muligheter finnes for norsk næringsliv å høste frukter fra disse prosjektene? Å følge aktivt med på spredningsaktiviteter, både i Norge og i Europa. Følg med på hjemmesiden. Følg med hva som finnes av åpne seminarier, både i Norge og i utlandet. Det er mye som går på web. Aktiv i forsterknings... Vi har tatt ut forsterknings... Eller vi har søkt om forsterkningsmidler. Så det betyr at vi kan få et eget prosjekt av Forskningsrådet, hvis det godkjennes, om å forsterke prosjektet inn mot norske miljøer, norsk industri, og drive en mer aktiv resultatspredning av prosjektet. Å bli med på flere norske eller EU-prosjekter innenfor lignende tema, det er også en grei måte å komme seg videre på, og bruke resultatene innenfor ny og fremtidig forskning og utvikling.
Jeg tenkte å si den siste sliden jeg har. Vi har noe på Rødfoss som heter en manufacturing katapult. Der har vi diverse minifabrikker. Og der har vi en som heter Digital Manufacturing, som er egentlig en liten celle, den er under utvikling, som kan settes opp på forskjellige måter og vise forskjellige produksjonssituasjoner basert med digitalisering og Industri 4.0-konsepter. Vi har tenkt å bruke den aktivt fra det prosjektet her og andre prosjekter, så vi har et sånt showroom hvor det går an å vises frem for industrien og for andre som er interessert i det her. Og det er også snakket med Bentley om at vi skal klare å få implementert deler av demoen, eller den demoen, inn i en sånn åpen minifabrikk som kan vise prinsippene for Industri 4.0 og kvalitetsstyring og sånne ting. Den gjør vi regning med å ha ferdig i løpet av våren 2021. Hvilke nasjonale eller europeiske virkemidler har dere benyttet for eventuelt å finansiere videre? Det er litt tidlig da. Vi har ikke sett så mye på det, men på nasjonalt side at dere skulle komme tilbake det med spin-off og sånne ting. Innovasjon Norge har jo ting, SINTEF, TTOA går den av bruk, og vi har EU-insentiver. Det finnes også ting innenfor forskningsrådet, jeg nevnte jo forsterkningsmidler. Men som sagt, vi har jo med tidligere SINTEF spin-off i konsortiet som partner, så vi ser jo at ting har fungert før, og at det går an å få finansiert opp ting, både ved folk på form av nystarting og av videreføring av resultatene for eksisterende industri eller FoU-partnere. Det var egentlig det jeg hadde. Det gikk vel, jeg bruker ikke så veldig lang tid, så det er sikkert litt noen spørsmål hvis noen har det. Det er det, Odd. Foreløpig, takk skal du ha. Slepp deg ikke helt inn nå, men Patrick, har vi fått noen spørsmål? Jeg har fått inn et ganske konkret spørsmål fra Anders Flaten. Hva har sett en Odd til daglig? Ja, nå sitter jeg hjem, men til daglig sitter jeg i Trondheim. Jeg sitter i Valgrina i Trondheim i SINTEF Manufacturing. Jeg har pendlet mange år til Rødfoss og vært der ganske mye. Det er det litt av nå. Jeg har vært én gang på Rødfoss i oktober siden mars, så det er lettest å finne meg i Trondheim. Takk. Jeg har et par spørsmål til deg, Odd. Du nevnte jo at her er det fire markedssegmenter som teknologien og resultatene kan brukes inn i. Automotive, medical, metal og ICT. Men hvem er aktøren som skal kommersialisere det her? Altså, sluttbrukerne og industrien, de liker å bruke det. Så det er jo først og fremst de der leverandørene eller technology providerene som er med i konsortia, som har første muligheten til å kommersialisere sine ting videre. Det er jo egentlig akkurat sånn som en bedre tanke for sitt selskap. Er du inn i prosjektet, så har du jo pri 1. Men det er klart det er også at akademiske partnere, uansett hvem det er, vi har jo også med en partner som er et dataselskap i Italia, som er spin-off av universitetet i Milano. Så det går jo godt an også for sånne som SINTEF eller andre akademiske partnere også kommersialisere og gjøre spin-off av det ved hjelp av nyetableringer eller lisensiering. Det går også an. Men bedriften, de har jo sine produkter. Altså Bentley skal ikke begynne å selge teknologi, de selger julepenger og søtfangere, og klarer å lage dem bedre forhåpentligvis gjennom sin deltakelse og vet mer hva de skal gjøre, men det er først og fremst opp til leverandørene i prosjektet, og neste omgang da de akademiske partene, hva de klarer å gjøre med det. Takk, Patrick. Ja, vi har fått inn et spørsmål til som kanskje går litt i samme gata som du har talt om nå, men det med hvordan teknologien skal bringes til markedet, og det har du nå talt litt om, men du kan kanskje si inn i det. Jeg sa jo litt om det, altså at det er klart de som er med i prosjektet har første
første rongen eller mulighetene gjennom de konsortieavtalene, de rettighetene de får gjennom deltakelse. De får også betalt for utviklingen. Det er en ganske god finansieringsmodell for industrien. Enten får de 70% dekt av kostnadene sine, eller så får de 100%. I tilfellet her får de 70%. Men som sagt, da, så er det jo en god del som er åpent. Altså, kommisjonen vil jo ha mest mulig åpent. Og det er jo ting da som det går an å enten kontakte noen av de selskapene for samarbeid, eller ta det via oss eller andre akademiske partnere som er med i prosjektet. Kanskje ofte er det naturlig å holde seg innenfor samme landet som man er. Det er jo ikke noe veien for å gå på tvers, eller om det er en annen akademisk partner som har det man ønsker seg, så går det an å formidle kontakt der. Men det er klart, det krever en viss aktivitet, og det kan også ha en sånn viss fot i døra og spørre om det er noen nye prosjekter på gang innenfor det temaet her, sånn og sånn, som man ønsker å være med på neste gang. Men som sagt, så prøver vi å ha så mange møteplasser, åpne møteplasser som det går an å få, og den teknologien som er åpen, går det an å få ta i bruk, og også håper jeg at den der democeller eller testceller vi prøver å bygge opp på Raufoss, så kan være noe det går an å komme på besøk og få litt mer direkte tilgang til den teknologien. Men det er klart, jeg må bare si da at prosjektet startet i oktober, så er vi akkurat fra prosjektet her, så har vi ikke mye nå, men i løpet av de neste årene så skal det nok gå an å få tak i en god del ting av det. Og så må man si det er litt i sammenheng da, at det er andre prosjekter som kan ha andre ting, altså what's in it for us, og så man klarer å profitere på forskjellige ting da. Det kan jo være at det er andre prosjekter som en bedrift må se i sammenheng i forhold til det som kommer ut av det her. Det er kjempebra. Tusen takk, Odd. Og det kan gå sånn at vi kommer på digitalt besøk da, på Raufoss. Ja, det går an å komme på digitalt besøk. Jeg holdt jo et foredrag der i tidligere uka som erstattet en fysisk samling i den katapulten. Har den vært holdt som en skuld, så sikkert mange både fra Innovasjon Norge og Forskningsrådet som har kommet til å ha vært der. Men så den går det absolutt an å besøke, både digitalt og fysisk. Så den er jo bygd opp gjennom den der satsningen først og fremst Siva har da på den katapulten. Det er 5 sånne stykker i Norge, og vi har vel den eneste som går på manufacturing. Det er riktig. Tusen takk. Det var solid fra en durkdreven EU-prosjektpartner og ikke minst koordinator. Svart belte i EU-prosjektkoordinering. Ja. Jeg har et siste spørsmål til deg, nettopp fordi at du er koordinator i det siste prosjektet her. Og som koordinator så har man jo lov til å drive med å ha gode føringer for det som prosjektet skal drive frem. Men hva er det kriteriet, viktigste kriteriet du bruker når du skal velge ut partnere eller henvende deg til de partnerne du vil ha med? Altså, for det første så går det jo litt, altså, man skal være forsiktig med å ta med for mange venner, men for det andre så går det veldig mye på de nettverkene du har. Og ofte så begynner jo de der, altså skissene skjer jo mye på puber i Brussel på kveldstid, sammen med folk der, og innrømme det. Ofte kan også hvordan vi bygger opp det der. Det er mye som er tegnet på servietene der. Og for det andre så er det jo da å finne ut hvordan du dekker hele det kålet du skal ha med de partnerene du trenger. Og så får du opp en kjerne da, som folk du stoler litt på, som får litt roller og begynner å bygge det opp. Og så går det også sånn å se på sånne proposals day og sånne ting, om det er noen som er der. Men ofte så klarer vi å bygge opp prosjektene med de nettverkene vi har, og at vi finner ut hvilke type aktører vi mangler, hvilke bransjer vi ønsker, hvem vi kan spørre da, og hvem vi kan ta med, hvilket forskningsmiljø er veldig god på akkurat den biten vi trenger der og sånt. Og så er det noen som spør om vi holder på med noe, og så er det sånn at vi spør andre om de har lyst til å være med, eller om vi blir invitert inn i et prosjekt hvis vi ikke er koordinator. Så det er en veldig sånn, det er litt sånn uformelt prosess som har allikevel en del strenge regler. Mm. Si det sånn, litt flassatt. Men ideene kommer det i god stund før kålet er utlyst, når du begynner å se hva som står der.
Så det jo masse I gang bare på den der første runden på Horizon Europe. Vi venter på neste versjon, og jeg tror den forsinket. Men da begynner folk alltid å tenke på sånne kål som nå skal lyses ut I løpet av sommeren og sånt. Ja, så vær forberedt og begynn I god tid og ha ja. Noen gjerne folk som du kan begynne med. Ja, og så det viktig for folk som ikke har vært med, altså, hvis de finner ting som inngår I... Altså, det viktig å finne ut hva kålene og det vel kanskje den tyngste biten for I hvert fall norske bedrifter som ikke har vært med seg særlig før da, at de egentlig vet hva som rører seg, så det kan være lurt å stille opp på sånne arrangement som Innovasjon Norge eller Forskningsrådet heller, hvor de opplyser om Horizon 2020, og så kan man jo kontakte noen miljøer eller noe sånt som de tror følger opp dere der. Så det går an å spørre, det går an å være aktiv om å bli med og si hva man interessert I. Ofte, som du sagt, som et supplement til det som finnes I det norske virkemiddelapparatet. Ja, kjempebra, Odd. Vi skal komme litt tilbake til det helt på slutten I dag. Ja. Når vi snakker om litt sånn nasjonal hjelp og virkemidler. Ja. Takk for veldig fin presentasjon. Er det mer her? Det flere spørsmål? Jeg fikk ett spørsmål til nå. Dere står her på platten, ja. Mm. Vil du ta deg selv, eller skal jeg lese opp? Ja, det besøk på Rødfoss, da. Jeg kan nok, det jo litt nedstengt der og nå, da. Vi åpnet litt opp I høst, og så ble det stengt, men vi har veldig mye henvendelser. Og jeg kan jo godt formidle kontakten til hun som sjefen I den katapulten, så går det godt an å få til besøk der. Og det har jo vært mye besøk, og så har ikke jeg vært så mye som det skulle ha vært. Det mye som avlyst. Men jeg kan jo sende en mail til Lisbeth eller noe sånt, så jeg får spredt det, eller han Anders kan sende en mail til meg, så skal vi klare å formidle det der, men det en åpen plass, og det et sted på Rødfoss som ligger helt I utkanten av parken, så at det egen inngang, så du slipper å registrere deg vakta som skal inn til industribedriften, og så det et av de eldste byggene som har vært produksjon siden 1920 eller 1910 eller noe sånt, så det ganske tøft det. Så det går absolutt, det en åpen arena, så det går an å komme dit. Tusen takk, lykke til med prosjektet da, det jo nettopp startet, så ja. Da kan vi høre senere. Noen løypemelding underveis kanskje? Ja, det går an å følge med litt underveis og hva som skjer da, så... Det gjelder jo både prosjektet her, og det som en Petter Holt, men det var startet vel I mai, så de hadde I hvert fall hjemmesiden, det mer enn vi gjerne, skal være ferdig til jul. Ja. God tid til jul, ja. Ja. Tusen takk. Takk, takk. Da ønsker jeg velkommen til Inger Nordgaard også, som med oss fra Oslo, og vi skal ta en presentasjon om nasjonale virkemidler. Jeg skal bare få den fra starten her nå. Vi har hørt en del presentasjoner nå. Vi skal få den siste etterpå. Hvordan kan vi ta spin-offs fra EU-prosjektet videre? Og hva kan vi få av støttemuligheter, både sånn rent kompetansemessig og finansielt, til å komme I gang med det og få det videre. Så denne presentasjonen deler jeg med Inger fra Forskningsrådet. Jeg skal først ta litt grann hva kan man se for seg at Innovasjon Norge kan bidra med. Vi har I Innovasjon Norge... Tre delmål. Vi skal hjelpe entreprenører sånn at vi får flere gode gründere. Vi skal bistå bedrifter sånn at vi kan styrke deres vei mot å bli enda mer vekstkraftig. Og vi vil ha flere nyskapende næringsmiljøer, klynger. Dette et veldig forenklet bilde på
de mest kjente virkemidlene i Innovasjon Norge. Helt ifra ideavklaring, altså man har en idé om at noe kan være verdt å satse på, til at man i en vekstfase helt ute til høyre. De lysegrønne er da tilskuddsordninger fra Innovasjon Norge. Så kom til oss med en idé. Vi kan se om det er midler som vi kan gi i form av tilskudd til markedsavklaring. Videre til en kommersialisering. Vi kan også tilby en innovasjonskontrakt hvis du har en avtale med en offentlig eller en privat aktør om sammen å utvikle en god løsning. Miljøteknologiordninga er også kjent for veldig mange av dere. Og så har vi de røde virkemidlene som da går på lån og garantier. Den blå ligger inn her fordi at det er en vekstfinansieringsordning fra EU i det såkalte EIC-akselerator. Altså for vekstbedrifter som har en nyskapende idé beregnet for og kan nå et globalt marked. Så vi har en rekke økonomiske midler som kan passe hvor hen i den fasen her du er. Og vi hørte Odd også fortelle om Kit AR, eller prosjektdeltakere som tok med seg en del av resultatet fra EU-prosjektet og etablerte en egen bedrift. Men ikke bare penger. Det er også viktig med kunnskap og råd når man skal starte en spin-off eller videreutvikle en moden idé. Sånn at Innovasjon Norge har også verktøy og mennesker som er gode på forretningsmodeller. Hvordan skal vi få produkter frem til markedet? Immaterielle rettigheter er veldig viktig å få avklart. Hvem eier rettigheten til løsningen? Og Odd var jo også inn på det. Det er et avtaleverk som nedfelles i alle EU-prosjekter, en konsortieavtale. På hvem som har eierskap og kan utnytte løsningen kommersielt i etterkant. Og vi har rådgivere som også kan hjelpe til med å kartlegge de grunnleggende tingene som må være på plass for deg, for at du skal være sikker at du kan kommersialisere på denne løsningen. Vi kan introdusere deg for nettverk og klynger som er viktig for deg. Både til å få flere partnere å spille på og spille med, og klynger som ønsker samme retning som ditt selskap da ønsker. Og ikke minst internasjonalisering og eksport, som nå blir styrket. Det er også et krav fra vår eier, Nærings- og fiskeridepartementet, så det blir en økt satsing på eksport og internasjonalisering fra Norge fremover. Immaterielle rettigheter, våre IPR-rådgivere, er veldig nyttig å ha med i en diskusjon når man skal selv nedfelle en IPR-strategi, sånn at du vet at den type beskyttelse som er nødvendig for deg, er den du skal velge, eller en kombinasjon av flere. Så vi hjelper deg til å definere behov og formulere en strategi når det gjelder immaterielle rettigheter og beskyttelse av dem, og hvordan de skal forankres da i en forretningsmodell. Noe som er veldig viktig, og dette er også helt sentralt i alle EU-prosjekter, man må ha en IPR-strategi. Vi har også en rekke akseleratorprogram, som vi kaller det, for gründermiljø og startup-selskaper. Fundraising for Startups Norge, hvor vi hjelper deg og dyktiggjør deg i å forberede deg for den første kapitalinnhentingen. Vi har Tink, Tech Incubator i Silicon Valley, hvor vi hjelper deg å legge til rette for at du kan teste teknologien i et globalt marked. Emni er rettet mot New York, det går da på entrepreneurial marketing, og hvor vi hjelper deg med internasjonal skalering. Og så har vi noe som er også veldig mye brukt, Tech City Executive Accelerator i London. Støtte til internasjonal vekst innenfor kunstig intelligens og Internet of Things.
Så en rekke konkrete akseleratorprogram som kan være nyttig for deg I noen tilfeller. Jeg vil også helt til slutt nevne Techquity Cluster, som et litt annerledes klynge I klyngefamilien Norwegian Innovation Clusters, finansiert av Forskningsrådet, Innovasjon Norge og SIVA. Techquity Cluster jobber for å skape mer verdi utifra teknologibaserte bedrifter I Trondheimsregionen, vekstbedrifter. De har også et akseleratorprogram, og det kan sikkert være nyttig å gå inn på deres side, ta kontakt, se om det noe dere kan gjøre dere nytte av. Da skal Inger få lov å si litt om forskningsrådet. Etterpå nå, ja, den siste jeg skulle vise, det var EU og har jo også sin egen plattform nå for å vise hvilke resultater som kommer ut av EU-prosjekter. Her ser dere helt nederst at det står prosjekter som ser etter funding, lån, investeringer, looking for help on the way to market. Det kan hende at dere kan få noen tips her også til hvordan dere kan bli med I og nytte godt av resultatene som har kommet ut fra EU-prosjekter. Og det også åpenhet om hvem som har fått støtte fra EU, så det en egen lenke her oppe på skjermen for å se hvem som har fått støtte fra EU. Vær så god, Inger, da kan du få overta den siste delen av nasjonale virkemidler som kan finansiere spin-off fra EU-prosjektet. Tusen takk, Lisbeth. Jeg har sittet og hørt på disse prosjektene. Jeg synes det var utrolig mye spennende EU-prosjekter. Fryktelig gøy å få lov å høre på dette her. Jeg synes egentlig at Odd Myklebust sa det så fint, dette her med viktigheten å overføre kunnskap til andre I Norge. Og det så flott at dere på en måte stiller opp og snakker om disse prosjektene på den måten. Jeg skal snakke om en ting I dag, og det forsterkningsordningen I Forskningsrådet. Og hensikten med den, det nettopp å prøve å overføre kunnskapen fra EU-prosjekter til norske miljøer. Det en ordning som vi har hatt tidligere noen år I visse av de nasjonale prosjektene har hatt forsterkningsmidler, men vi har på en måte ikke hatt noen sentral ordning før I fjor. Da kom det en generell forsterkningsordning for Horisont 2020. Og vi har hatt en utlysning med søknadsfrist igjen nå I år, og vi regner med at det kommer til å komme årlige utlysninger med forsterkningsordningen. Det blitt en veldig populær ordning. Vi kan bare gå videre, Lisbeth, så kan vi se litt igjen på. Altså, bakgrunnen for det jo nettopp det her som disse prosjektene deres viste så fint. Altså dette med at prosjektene ikke bare skal forske isolert på sine ting, men at de på en måte skal vise til en samfunnseffekt av prosjektene, og også at man skal spre kunnskap til andre enn de som med I prosjektene selv, altså dette som de kaller for impact. Da. Og når norske miljøer med I et stort EU-prosjekt, så det ikke nødvendigvis sånn at alle aktiviteter I den her dissemination og exploitation aktiviteten finansiert. Prosjektene liksom finansiert så lenge prosjektet varer. Og så det jo forventet at man skal fortsette å spre kunnskap om resultaten fra prosjektet, men da har man kanskje sluppet litt opp for finansiering. Så en av hensiktene med Forsterk nettopp å prøve å bøte litt på det, at når prosjektet på en måte begynner å få ut resultater og kanskje nærme seg slutten, at man skal bruke penger fra Forskningsrådet og disse forsterkningsmidlene da, til å kunne informere andre, holde en demo for eksempel, arrangere litt workshops og spre resultatene til norske miljøer da, som kanskje ikke nødvendigvis med I EU-prosjektet. For derigjennom da å
øke impacten, og vi jo da selvfølgelig opptatt av at det, impacten kommer norske miljøer til gode da. Og dette kommer jo da, som den tegningen der på den foilen er ment å illustrere, at disse resultatene kommer gjerne litt sånn på slutten av prosjektet, eller litt etter prosjektet. Og der er liksom tenkt at forsterkningsprosjektet skal komme inn da. Skal vi se, kanskje du hjelper meg å bla litt videre, du, Lisbeth. Som jeg sa, så har vi fra i fjor hatt en generell forsterkningsordning. Og det betyr at det, den dekker hele bredden i Horisont 2020, inkludert disse Green Deal-utlysningene som har vært nå i det siste. Og etter hvert så vil det da bli en forsterkningsordning til neste år som vil dekke da sluttspurten i Horisont 2020, men også Horisont Europa. Da. Så man kan altså søke forsterk selv om man prinsipielt sett jobber med ESC, har fått en ESC-grant, da er det jo på en måte informere i forskningsverden om resultatene sine. Men ikke minst i disse, det som nå i Horisont Europa er pilar 2, samfunnsutfordringene. Og for de eksemplene som vi har sett her, hvor folk jobber med avansert produksjon og den slags type problematikk som er veldig viktig for mange typer norsk næringsliv og industri, så er det jo viktig at norske industribedrifter, FoU-miljøer, læringsinstitusjoner, klynger, at de lærer seg nye produksjonsmetoder og forsterk kan bidra til å gi finansiering til å informere ut. Ja, gå videre du, Lisbeth. Så dette har vel stort sett snakket om, tror jeg da. En ting er at folk skal bli litt nysgjerrige på å delta i horisontprosjektene, men da å gi flere tilgang på kunnskapen. Det er viktig da at det er norske miljøer som er målgruppen for disse forsterkprosjektene, sånn at miljøer innen næringsliv, offentlig forvaltning, men også FoU kan nyte godt av andres norske deltakelse i EU-prosjektet. Så her er noen eksempler på hva du kan søke støtte til. Vi har vel på en måte spent litt sånn bredt her, altså etablering og drift av nettverk kan man gjøre. Nå står det Horisont 2020 her, men etter hvert så vil altså det være like relevant for Horisont Europa, og det vil være mer eller mindre de samme betingelsene som gjelder neste år. Kan knytte til deg partnere som ikke er med i EU-prosjektet ditt. Kan få støtte til å delta på konferanser, men ikke minst da den ekstra innsatsen for å formidle resultatene. Vi liker ofte at prosjektene som søker forsterk, at de tar utgangspunkt i den dissemination og exploitation planen som finnes for EU-prosjektet, og tar fatt i noen av de aktivitetene som man har lovt å gjøre der, men som kanskje ikke har EU-finansiering, altså de som er planlagt gjort etter prosjektet er ferdig, for eksempel, som ikke har da finansiering for. Det liker vi, at dekkes av forsterk. Så alle ting som på en måte kan gjøre at norske miljøer tar i bruk metoder, for eksempel, og resultater som er utviklet i EU, det er fint å søke forsterk om. Den betingelsen som er litt viktig å være oppmerksom på, da, det er at man kan forsterk er ikke FoU prosjekt. Så dette dreier seg veldig mye om formidling og demonstratorer, for eksempel, og kunne liksom tilpasse og vise frem og sånne ting. Så da er det vel egentlig jo alle typer organisasjoner, fra forskningsorganisasjoner, næringslivet, offentlig sektor, kan søke forsterk. Man får opp til 1 000 000 kroner i støtte, og prosjektene skal vare mellom 1 og 2 år. Vi har nettopp hatt
en utlysning nå da, med søknadsfrist som var nå nylig, men det kommer igjen til neste år. Så her er det egentlig bare å følge med da. Ja, men det var godt sagt, Inger. Så det vi kan si det at ta bare kontakt med Inger hvis dere tror at forsterk er noen ting som er midt i blinken for dere nå. Eller ta kontakt med meg. Uansett hvem dere kontakter, så jobber jeg og Inger sammen. Så dere skal få hjelp uansett. En ting, Elisabeth, som jeg tenkte bare sånn å nevne uten at jeg har noen foil på det, det er at Forskningsrådet har en utlysning som heter verifiseringsprosjekt, og det er kommersialisering fra offentlig finansiert forskning. Og det er en sånn løpende utlysning som vi har i Forskningsrådet. Det betyr at man kan søke når som helst. Og hensikten der er også det, altså ta ting nærmere markedet. Og der kan blant annet TTO-er søke. Så den utlysningen, den kan dere gå inn på oversikten over utlysningen i Forskningsrådet og så lese litt mer om. Det er bare viktig å være klar over at den finnes. For jeg tenker at det er veldig interessant for mange av disse miljøene som har vært i EU-prosjekter og er i ferd med å avslutte kanskje, og så se på om den typen prosjekter kan overta og bringe videre noen av aktivitetene som har vært i EU-prosjektet. Så ved å gå inn på nettsida deres, så kan man søke etter Forsterk og også verifiseringsprosjekt. Verifiseringsprosjekt. To gode stikkord. Tusen takk, Inger. Da avslutter vi egentlig med Vegard fra Maritime Robotics. Vi håper at all teknikken står oss bi nå. Så vi er spent på å høre. Da må du unmute og del skjerm, så er vi snart i gang. Ja, enter. Ja, Caroline kan sjekke om du får presentasjonen opp, eller? Skal vi se. Der er jeg på skjerm i hvert fall. Er ikke det? Ja, og så kan du dele presentasjonen. Og dere hører meg. Gjør det klart og tydelig. Og jeg fikk lukket og skapet bak, så det ikke så godt rotet. Så skal vi se. Share. Der. Og så trykker jeg på presentasjonen sånn. Ser det bra ut nå? Perfekt. Flott. Ja, god dag. Vegard Hostein, navnet mitt. Daglig leder i Maritime Robotics. Det sender oss kanskje fra før, men vi driver jo da med ubemannet autonome systemer i tilknytning til maritime områder, havrommet om du vil. Flygende farkoster var faktisk det vi startet med, og det å ha en såpass viktig rolle innenfor maritim datainnsamling at at det tar mer og mer av, så vi fortsetter med det. Men det vi har kanskje hatt mest trykk på det siste kommersielt de siste årene er jo det som går på overflata, autonome overflate farkoster. Vi ser. Der, ja. Etablert i 2005, og vi har hovedkontor i Trondheim på like ved siden av det her hotellet, Clarion-hotellet, det gamle Pi-terminalet. Hovedmarkedet innenfor geofysisk kartlegging, miljøovervåkning, forsvarssikkerhet og transport. 43,1 millioner i omsetning i fjor, og vekst som cirka med ja, minimum 20-30% i året. 30 ansatte. Når det gjelder overflateoperasjoner i dag, så er det i stor grad overflateførelser som hjelper eksisterende bemannede operasjoner til å bli bedre.
Og det patentet som vi har, det kan illustrere det på en ganske god måte. Hvis du da driver inn datainnsamling i havet, for eksempel havbunnskartlegging, så kan du da ha ditt eksisterende, kostbare operasjonsskip i midten. Det har den samme døgnkostnaden som det alltid har gjort. Du kan da multiplisere effektiviteten, da, eller ikke addere effektivitet, med de, stort sett de samme sensorene på forskjellige ubemannede plattformer, gjerne fem. og får da mye mer data per tidsenhet sammen. Dere har det tatt litt tid da, for markedet har forstått. Vi begynte jo med dere i 2005, og det skjedde veldig mye etter 2015. Da ble det en veldig autonomi-hype i verden, som jeg følger en veldig sånn klassisk hype-kurve, tror jeg egentlig. Litt som kjent med det. Vi har en liten farkost som heter Otter, som er 2 meter, og den selger vi ganske så bra. Vi egentlig overrasket. Vi ikke spesielt gode på markedsføring av VD, og vi synes den har solgt bra, og det stort sett eksport. I år litt mer hjemmemarked av forskjellige årsaker, men ca. 90% har vi eksport på den. Den en kartleggingsfarkost som da egner seg for rolige farvann, 2 meter igjen. Så har vi en større broren som da så vidt lengre i vår portefølje, som heter Berliner, 6 meter. Og den der båten der strekker seg tilbake til 2007-2008. I år har vi fått en veldig oppsving på den, og vi har leveret i dag over 3 sånne Mariner-farkoster. Den første til FFI, Forsvarets forskningsinstitutt, for kartlegging, og den andre til Seismikk-selskap, og den tredje nå til Universitetet i Tromsø. Og der har vi da fått opp en produksjonslinje på de her da. Så det på en måte produktportføljen på USV. Det kommer nok flere. Mer enn 30 oppdrag levert av Global Customers. Swarms, så det jeg skal snakke om. Prosjektet heter for Smart and Networking Underwater Robots Incorporation Meshes. Og ja, er det noe bedre måte å illustrere et EU-prosjekt enn en skissa der? Det er ganske, hvordan skal man se det? Det er mye informasjon på ett bilde. Nærmest som hvis noen husker Arngren sine brosjyrer. 37 partnere, store penger, 21 millioner euro totalt, og funding på 50% av til partene i gjennomsnitt. Og konseptet gikk jo da på samarbeidende roboter inn i forbindelse med datainnsamling i havet, egentlig i prinsippet under havoverflata. Som sagt, det overordnede målet for Swarms er å gjøre det enklere og billigere å planlegge og gjennomføre ROV, altså det står for Remotely Operated Vehicle, / Autonomous Underwater Vehicles. Det er egentlig, har de en kabel eller har de ikke en kabel, så er det eventuelt en ROV eller en AUV. Operasjoner innenfor områder hvor kostnader er en begrensende faktor. Og hele konseptet var veldig mye fokus på denne overordnet styringsplattform softwaren som det skjer skissert en idé for. Vi jobbet ikke så veldig mye opp i den plattformen der, og takk og pris for det, om jeg så skal si det. Vi var da mer ned på hardware og litt sånn de ubemannede farkostene, effektorene om man så vil. Det som var artig med dette var jo at vi hadde de løsningene som ble utviklet, ble demonstrert i en stor sluttdemonstrasjon som skjedde her i Trondheim, utenfor Trondheim Biologiske Senter i
helsika. Så her en film om det. Da kan jeg vise dere den. Det blir utføring nå at kanskje dere ikke hører lyd. Det tenkte jeg på. Vi hører ikke lyden. Da må man dele skjerm og krysse av lyd når du gjør det. Hva sa du? At når du kan, hvis du deler skjermen på nytt, så kan du huke av da kan du huke av at du tar med lyden. Ja, skal vi se. Skal jeg da ta new share, eller? Ja, du kan, ja. Og så det add basic. Music or computer sound only, sannsynligvis da. Advanced. Ja, her ja, nå finner jeg det. Share computer sound. Ja. Da prøver vi igjen. Topp. Da må jeg... Greket skal vi prøve opp. Så spørre det med deg bra. The main goal of the Swarms project is to design and develop an integration platform for a new generation of autonomous underwater operation. The idea with that is just to industrialize the robotics technology and just simplify the maritime operation. Autonomous marine vehicles will change the way that we do marine operations. Efficient communication and collaboration between marine vehicles will release the potential for improved marine operations. We have developed a methodology for development of autonomous systems in marine operations. The requirements for the Swarm software are a result of this methodology. The methodology will be further developed for other autonomous applications. The USVs can pre-detect or with sonars the operational area before the underwater objects get to their mission. And the whole mission can be securely controlled from the operational room. We started from some commercial components, we modified them, and we also added new systems and new applications in order to extend the capabilities. And after that, we also integrated the different systems in order to improve the performances of the available components and to optimize the general performances of the network. With the higher data rates, snapshots from sensors like cameras and sonars can be transferred through the water column from USVs to AUVs, and this supports operational control and decision making. Well, one of the main challenges addressed in this project was to enable different types of maritime vehicles to cooperate together in order to accomplish a difficult mission on the water. To that end, we have developed a DDS-based middleware that allows reliable communications both on the water and over water. We guarantee that even if vehicles lose communications, all messages are delivered once the link is restored. Besides, an operator is able to monitor the mission through a graphical user interface. It's a very, very, very good experience to work with these 31st partners around 10 European countries. The important thing of the project is the cooperation is totally a success. Ja, det siste dere ser da er da de 37 partnerne. Så det er jo en ganske, ganske stor materie for å se det vilt. Og det som kanskje vi synes var veldig bra, og en av de sånn, ja, det som gjorde det litt sånn håndterbart i prosjektet, det var at vi hadde en sånn indre kjerne av aktører, nå skal ikke bli for på en måte kretsmesterskap her, altså, men
det var faktisk veldig verdt match med parter. Vi kan lese her hva som var sentralt for alle, like godt som at jeg leste opp her nå. Det var veldig match med parter, og spesielt kanskje det at vi hadde SINTEF, dels NTNU, som erfarne EU-aktører, gjorde at relativt mer ferske selskaper, som ikke hadde kan du si, administrative erfaringer med sånne litt byråkratiske EU-prosjekt. Vi ble geleidet gjennom det på en sånn høvdig støv måte. Det ikke så vanskelig, men alt jo lett når du har gjort det før, for å si det sånn. Så nå vi litt mer støv på det enn vi vanlig begynte. Så det en veldig godt tips. Finn dere en sånn SINTEF NTNU eller noe lignende, noen som erfaren har gjort EU-prosjekter før, da det mye enklere. Skal vi se, beklager, det ble en slide for mye. Det var meningen av brytingen, jeg satt igjen og tar mest forstått her nå, for det var snakk om at vi skulle svare litt på noen spørsmål. Og hvordan det her er, ja. Resultatet vil konkret komme samfunnet til gode. Altså, vi ser en veldig boom nå etter det her prosjektet her. Kanskje ikke som et resultat men, av prosjektet alene, men at det dere med robotisert datainnsamling i havet har fått et veldig oppsving. Og faktisk akkurat nå så sitter vi og skriver på et anbud inn mot Havforskningsinstituttet, der de har gått så langt at de da kutter ut og bygger et nytt forskningsskip, et litt mindre forskningsskip, og så skal de erstatte det med 2 undervannsfarkoster og 1 sånn type overvannsfarkost som dere ser bildet av her. Så dermed ser det at det mer effektivt å satse da på et sånt konsept egentlig som det her Svolv-prosjektet la opp til, enn å gå for å bygge et konvensjonelt forskningsdatainnsamlingsskip. Så det et eksempel på hvordan dette kommer samfunnet til gode, og da gir en mer miljøvennlig datainnsamling og mye mer data per krone, rett og slett. Og det svarte vel også litt på hvem resultatet er mest relevant for, men vi ser også nå en veldig oppsving på havbruk og vindkraft som veldig kommende bransjer. Vindkraft kan jeg nevne litt spesielt, det ganske mye datainnsamling som skal skjes både i forkant av vindkraftutbyggingen, underveis og kanskje til og med etterpå. Så der det er en bevegelse, rett og slett. Viktigste utbytte. Vi synes jo kanskje nettverksbyggingen, så det blir det å bli kjent med ja, man skal ikke si hvert fall så sosiologisk forskjellige kulturer, men det er jo en del bra aktører du blir kjent med, og en del aktører du kjenner at det var ikke noen poeng. Så det er kanskje det viktigste utbyttet. Og så er det ikke noen tvil om at det er også en brukbar funding, og en kraftigere funding vil jeg påstå enn mye av de norske verktøyene kan bidra med litt generelt. Så det er jo en veldig viktig anledning for å få videreutviklet det du brenner for rent teknologisk. Viktigste erfaringene er jo dere, som jeg sier, at det er veldig kjekt å ha en erfaren admin-partner, SINTEF, NTNU eksempelvis, og støtte seg opp imot. Og for oss, dere vil at Svenfond tar resultatet videre, det er jo, vi er en kommersiell aktør, vi bygger jo industri egentlig på dere der nå da, as we speak, med for eksempel den produksjonslinja som nå durer og går i, for sånne farkoster som skjer på bildet. Ja, og dere leverte også en til FFI, altså derfor det var logoen der med halvdelen. Hadde den logoen. Muligheter for næringslivet. Skal vi se. Ja, vi mener jo at dette passer godt inn imot den nye oppvoksende grønne økonomien, havbruksnæringen, vindkraft. Det er veldig mye av det prosjektet her som nå vil si, bare om, ja, alle de her
aktørene i disse markedene her og sentrere rundt hva autonome systemer kan gjøre for dem. Vi har ikke brukt noen nasjonale europeiske virkemidler for å finansiere videre spin-off, med unntak av ett. Og det var faktisk i et mye om og men, byråkratisk att og fram, så fikk vi et sånt såkalt EAA-grant her nå i, for noen uker siden, sammen med en portugisisk aktør som leverer sånne autonome undervannsfarkoster. Jeg tror den filmen her også oppsummerer både Swarms og det videreføringen av det EAA-grantet som vi nå skal få oppkring samarbeidende roboter for havbunnsdatamålinger. Et lokalt, en lokal motivasjon bak denne filmen her. Det var slutten på min presentasjon, så tusen takk. Jeg håper det ikke er et uvanlig format, men håper det ikke er fullbart. Det var så bra. Tusen takk, Vegard. Det var en veldig fin avslutning, og ikke minst den konkrete bruken. Når du ser bildet eller av det vraket på bunnen, så skjønner du liksom litt mer om hva det faktisk kan utrette. Veldig spennende. Du ga et eksempel på en tredje måte som man utnytter resultatet av et EU-prosjekt på. Sånn, dere er selv den industrielle parten som skal få et økt marked gjennom denne teknologien, gjennom de her nye løsningene med de nye mulighetene. For Sintef så var det litt annet. De kommersialiserer ikke på det her selv, men de bruker det videre i andre prosjekter og nyter godt av det. Og Cybernetica, som har utviklet en software, et verktøy som må brukes av industrielle aktører. Så i og med det så vil jeg bare høre med Patrick om det har kommet noen spørsmål til Vegard. Det har ikke kommet inn noen spørsmål i chatten, nei, Lisbeth. Nei. Da tenker jeg at vi avslutter webinaret. Tusen takk til dere innledere. Takk til Inger fra Forskningsrådet. Takk for hjelpen og at dere var med på det her. Patrick og Caroline. Caroline fra Trøndelags Europakontor og Patrick fra NTNU. Takk for at dere deltok, og så håper jeg at vi kan se dere, ordentlig se dere, til neste år. Og så skal vi helt sikkert ha en oppfølging av denne type presentasjoner. Det er utrolig lærerikt. Man blir litt stolt over hva som foregår i Trøndelag. Får litt mer kunnskap, får en litt annen horisont.
Så jeg håper jeg snakker for alle når jeg sa det. Tusen takk. Takk for i dag. Ha en riktig god helg, og så ses vi. På vegne av Trøndelags Europakontor, våre medlemmer og samarbeidspartnere, takker vi for at du tok del på dette webinaret i regi av Europadagene 2020. Vi håper at dette har vært nyttig for deg. Vi ønsker å høre dine tilbakemeldinger, slik at vi stadig kan bli bedre. Du kan også se våre andre webinarer digitalt i etterkant på europadagene.no. Takk for i dag, og hold deg frisk!